en tidlig vårmorgon. Sola skin, og fuglene kvitrer og synger fra alle kanter. Svanger til vårvatten snor tøtla seg nedover dalen. På begge sider jorder og kjær og busker som begynner å få et grønnskjær nå. Vi går mot i skjønn tid, i tid vi har gått og ventet på og lengtet etter gjennom en endeløs lang vinter. Endelig er det vår, den vakreste og mest kjærkommende til alle årstider for oss nordboere. Ordet vår er et vakkert ord. Det klinger liksom som sang og skjønn musikk i ørene våre. Da ungdommen på Alvål i sin tid dannet sitt eget ungdomslag, så valgte de å kalle det Vår. Ungdomslaget Vår. Jeg skal ikke her forsøke å legge noe mer symbolikk i det. Avisen sin kalte den Blåveis. Blåveis er også et kjært vårtegn. Selv om ikke blomsten direkte er karakteristisk i den ville floraen her på Alvål. Men mange alvorsing er det som gjennom tiden har fått seg en skikkelig blåveis gjennom blåveis gjennom tiden. Det var en lærer som hadde i fortsettelseskoleklasse på Alvål som sette i gang og starte dette laget, Lundberg. Her sier vi denne klassen. Og vi får kikke litt på denne håpefulle ungdommen. Litt har de selvsagt forandret seg gjennom disse 60 årene. Når den er borte. Men disse var det som ble de første medlemmene i ungdomslaget. Her ser vi nærbildet til lærer Lundberg, og ved sin venstre side så har han medlem nummer 1, Jon Brun. Der har jeg fått tak i medlem nummer 1, ja, slik den ser ut i dag. Og det er en del år siden dette bildet ble til nå, Jon, og si at du bestemte deg for å danne ungdomslaget Vår. Ja, det er 60 år det da, så det blir en tid det. Kan du huske liksom episode ifra den tida da du bestemte deg for å begynne danne laget? Ja, jeg husker jo godt at jeg gikk fortsettelsesskolen da, og vi hadde en lærer som het Lundberg. Det var en ung kar fra Trysil, en veldig begavet kar, og veldig populær. Og det var, jeg tror det var han som ga oss inspirasjon, og det var han som egentlig dannet ungdomslaget. Det husker jeg godt. Ja, 60 år sa du, og nå skal det være et jubileum, et 60-årsjubileum, som skal avvikles i aften, og ettersom jeg skjønner så skal du møte opp der og fortelle litt mer da? Så, da ses vi i aften. Vi gjør det. Og i Alvheim er det duke til jubileet og stor fest. Thank you.
trivelig fest. Det er opp til hver enkelt nå, for jeg tror kanskje heller at ingen er mer moro enn denne for oss selv. Så da håper jeg at alle sammen virkelig vil få det trivelig. Jeg vet jo, det er jo kanskje litt trangt at noen her, men vi hadde ikke mer plass å gjøre på, så det at dere får hjelpes opp, så må dere ta med hvordan alle sammen når dere får hjelpen av det. Så hjertelig velkommen skal dere alle sammen, og da overled i områden Ole Sigvart. Ja, kjære forsamling, jeg skal først gi noen sånne praktiske opplysninger. Det vil bli servert middag her to ganger, sånn at det alle passer på å bli mettet og ikke fylle tallerkenen for full første gangen, men da tar resten andre gangen. Så er det røkeforbud under selve middagen. De som har røkt nå, de får bare røke ut, og så får de stille og diskret stumpe sigaretten. Men det er tillatt å røke under kaffen. Nå vil poteten og sausen det går i. Og ifølge kokken så skal de ikke forsyne dem med det før de begynner å servere maten, for da får de kalde poteter og kald saus. Ordet vil bli gitt fritt senere i kveld, sånn at de som har noe på hjertet, de skal få anledning til å fortelle det. Og jeg har en liten taleliste allerede, og den er forholdsvis maskulint dominert. Vi oppfordrer da damen til å kunne komme med noen ord. Ikke det at kæren ikke skal få lov til å si noe, men en liksom ekstra puff i ryggen på damen hvis de vil si noe. Oh.
Det var nok det svaret.
Per Simen fortsatte å fortelle om laget i gamle dager, hvordan de måtte leie lokale til A.S. Alvheim, og om hvordan laget om sider med list og lempe fikk hånd om hele huset selv. Om hvordan huset var restaurert og utvidet, og om hvordan alvorsingene hadde stått på med dugnader og så videre. I denne forbindelse ble spesielt Jens Fonnås framhevet, og han avslutter slik. Det i alle fall artig å kunne ha en ting samkomsten dette, da. Og så at da, at det fremdeles arbeidet som kan øve opp og ha en fest. Og det vil jeg håpe at en rett seg litt, så blir det noe flere folk her, men jeg da må Thank you.
kjøresalong eller andre ting, og kjæringen har sittet opp av knæren at motvaren ikke klarer å rømme. Vær så god, Jon Brun. Altså, i 1929, så han ikke vært på å sammenlignes med Elmo i dag. Da bodde det 360 personer på Elmo i kroner. En dag bor det 152. Så det er en ganske god fordel. Og i tillegg, utover samsetningen, mye gunstigere visin og mye mer ungdom den gangen enn nå. Nå er det ungdommen er forskjellig. Men da var det altså masse ord om meg, og det er stor biologisk kraft i greina. I 29 så var det øvrig Everald opp til skolen på en måte hverdår. Jeg hadde en brevlig å være der. Den var veldig indelt anlagt til å begynne, for det var denne frivillige
Thank you.
foreløpig. Det forteller litt av historie som i grunn har jeg såpass grovt kaliber at alle de andre skjønner sikkert dere som skal tale etterpå. De som ikke vil høre, de får vekke her. Nei, herved får dere. Det er det nye ordet til Erik Ola. Gracias.
alltid med i det første styret som har landet, men han fikk hentlig med jobber. Han fikk sammen med Kristian Elleholt i oppgave å danne et spellag. Og sammen med Tore Jakob Sørgaard, så var han den første redaktøren på Lagkapsla Båveis. Samtidig så viser det seg at den dom er den første registrerte medlemmen i ungdomsdagen i følge medlemslista fra 1929. Så det dom har medalje med frampå. Nei, ikke. Det er å ha noe av denne måten å få det på.
at det er langt ordet at det er som stod og halvfag i mange år, men det var da den fag, og så var det kroppkjøkken. Og så var det et snakk om at vi skulle stemme på kjøkken, og det var snakk i flere år, men da var det det også. Nå har jeg virkelig fått her i lovdagen som ble kommet tilfredsstillende i regnet av to år. Og det huset når jeg hadde fått ut om denne delen her, og rett og slett det gamle lokalet, så skulle vi ha en fest da. Vi var fylla i tre penger, så vi syntes vi kunne ha en gratis fest. Alvorsingen nå er i ferd med å svinge seg inn i den lyse vårnatta og fram mot de små timer. Så slutter vi her ifra studio. I det vi ønsker, måtte det bli liv laget for ungdomslaget vår i nye 60 år. Men vi sluttes til orkestret som sier, det som skjer, det skjer. Ja, det er det som skjer, det skjer, det kan vi
Tusen takk.